Når du ute på restaurant, så ser du på menyen, og så ser du, ah, det ser interessant ut. Tjene en indrefilet, eller kanskje en vegetarmeny. Altså, du har masse forskjellige valg. Og så har du andre typer restauranter, som McDonald's, hvor du har hamburger av forskjellige varianter, du har nuggets og andre drikker og is. Men det kommer liksom helt til det siste punktet. Dette er fremdeles McDonald's du går til. Så det forandrer liksom ikke saken om du bestiller det ene eller andre, så vet du nøyaktig hva du får. Men, hva har McDonald's med brettspill å gjøre? Vel, i dag skal jeg snakke om et spill som har massevis av valg, akkurat som McDonald's har. Og det er et stort spill. 504 heter det. Og det er ikke bare et tall, dette er antall forskjellige spill du kan gjøre i spillet her. Hello! Hva bruker vi alt det her til da? Jeg kan ikke gå gjennom alle detaljene i spillet her, for det er alt for mye. Rett og slett, dette er et spill som gir deg 504 forskjellige måter å spille spillet på. Det er jo litt mye å gå gjennom i en sånn video som dette her. Derfor så skal jeg ikke gjøre det. Jeg skal fortelle deg veldig kort om hva de forskjellige modellene gjør for noe. Og reglene, lykke til, sier jeg bare. Men, nå hopper jeg litt fort her. La oss se litt på de forskjellige modulene og hva de gjør. Regelheftet her viser da alle de 9 modulene som finnes. Og de 9 modulene, de utgjør da 504 spill. Fordi rekkefølgen her, på hvilke moduler du har, utgjør ett spill. For eksempel nå har vi 1, 2 og 3. Vi kan ikke ha to av samme modul. Så 1, 2 og 3, det er en kombinasjon. Eller for eksempel 1, 2 og 4, det er en annen kombinasjon. Eller hva med 3, 2 og 4, det er også en annen kombinasjon. Vi kan til og med gå 3, 2, 1, fullt mulig. Så lenge de er forskjellige, så er det et helt nytt spill, på en måte. Men på siden så har vi da navnet på den verden som jeg har oppdaget akkurat nå, og det er da The World of Individual Pioneers on Journeys. Uansett hvilken modul du velger, så ender du opp med et kart. Alle ting i kart i spillet går på et kart, og du ser de har litt spesiell form på brikkene, og det er litt sånn irriterende. Hver brikke har 2 sider. Den ene brukes til når det er ressurser involvert, den andre brukes enn generelt. Så vi kan gjøre sånn. Her er det da fisk, og vann kan aldri beveges oppå. Ellers så har du forskjellige typer terreng. Veldig lite spennende brikker i seg selv, men det er jo ikke det som er fokus i spillet her. For det, grafikken på spillet er veldig tørr og kjedelig, men det er jo selvfølgelig fokus på de modulene som kan lages i spillet. Og avhengig av hvilken modul du spiller med, så skal du kanskje bygge fabrikker, sånn som dette her. Veldig interessante fabrikker. Du kan reise rundt med dine folk, bare ikke på vann. Du kan bygge veier, sånn dette her, mellom disse forskjellige brikkene. Vi kan gå dit heller. Så. Som gjør det enklere å reise. Du kan også ha en vogn som plukker opp varer og kjører fra by til by med det. Så det er på en måte funksjonen til kartet. Det er jo rett og slett å overføre ting frem og tilbake og ha kontroll på forskjellige områder. Modul 1 har veldig fokus på å plukke opp gjenstander og levere et annet sted. Og modulen heter Pick Up and Deliver, så ikke så overraskende lær. Modul 2 handler om å kappløp, altså bli først ferdig noe. Og det er ofte det du merker med veldig mange spillere her, det er et kappløp uansett, fordi du vil være først til å skaffe ditt og skaffe datten. Men dette er veldig fokus på det, å gi poeng da. Spesielle poeng for å være for først ute med noe. Så har vi privilegium. Disse vil endre spillet veldig drastisk. Du legger inn en bunke med kort, og så stokker du ut de utvalgte kortene der, utifra modulene dine. Og så får du privilegier da, som endrer reglene, som gir deg bonuser som ingen andre har. Så det er fine boost-effekter. Så er det militært, det kan gjette selv. Det handler om å gå inn med dine bønder i andre steder på kartet, og ta over områder. Og det er kriging, og det er terningen på hvert. Veldig minimalistisk kampsystem, men det fungerer. Og det er poeng for å slåss, selvfølgelig. Så er det utforskning. Da begynner du faktisk med et kart som ikke er ferdig, så du må utforske kartet og oppdage verdenen. Og selvfølgelig poeng for å oppdage ting, og her ser du masse regler for hvilke type terreng du skal oppdage, som er terningkastbasert det også. Så er det veier. Da er det rett og slett å bygge et nettverkssystem på kartet med dine veier. Sånn. Og det er praktisk og greit. Og du får poeng da på hvilket type terreng som du har vei på mellom og sånt. Veldig kjekt. Så er det majoriteter. Det er litt som med veier også. Du vil ha majoriteter, så du ønsker liksom å ha
flest vet landsbrikker, eller flest fjellbrikker, flest av alt egentlig, det får du poeng for. Men du kan ikke ha alt, så du satser på det du kan ta. Så, produksjon. Endelig kan vi begynne å produsere varer, og da bruker vi i alle fall den siden her, og ikke den siden her, som er ganske innstigende. Og så er det også bybrikker som kan produsere varer de også. Så er det aksjemarkedet. Dette er da den mest kompliserte av de alle. Min minst likte modul egentlig, for jeg er ikke så glad i sånn aksjemarked, men dette er også den modulen som har mest kjøtt på beina, som vil gi mest glede for spillet. Det er litt sånn konsensus på nettet nå, at modul 9 bør være med, og så er det mange som sier at 9, 8, 7 er den beste. Jeg venter til slutten med å si om jeg mener det ikke, men det, nieren har virkelig mye å tilføre i spillet her, og det er også den desidert vanskeligste reglen å lære seg. 504, det er et system med samme spill i kjernen egentlig, og det er ikke noe som sier at det er 504 forskjellige spill i esker heller, det er bare 500 forskjellige måter å spille spillet på. Litt som Tetris level 1 og level 2 og level 3, det går fortere og fortere, og så kommer det nye brikker etter hvert. Det er litt sånn her. 504, det er et konsept, en idé. Og jeg synes jo han har vært veldig flink da, til å komme på, han Friedman Friese, til å komme på med den ideen her. Men, spillet er ok. Du har reglene her, som er, det er ganske mye tekst, veldig mye tekst her du. Men du ser, mange av disse sider her er moduler. Spillet sier, begynner med dette kartet her, som er verden 1, 2, 3. Og her har de da gjort for deg arbeidet med å slå sammen modulene til å lage et spill. Og alle andre kombinasjoner i spillet her kan fungere på akkurat samme måte med at du slår sammen regler. På neste side her har du generelle regler for hele spillet. Og så kommer liksom alle reglene for oppsettet, hvordan du skal lese spiralheftet. Det er ganske voldsomt greier. Og så kommer reglene for modul 1. Så hvis ikke du bruker modul 1, så skipper du bare alt det her. Men det er ikke så enkelt heller. Veldig mange av reglene baserer seg på at du forstår spiralheftet veldig godt. Og det å lese spiralhefte, det er en liten utfordring. Og ja, på nettet nå, så er det, jeg kan vise adressen her nede, en veldig fantastisk side som slår sammen modulene for deg, og lager dette for den kombinasjonen som du har automatisk for deg. Det er en kjempefin ressurs hvis du skal spille spillet. Men du lærer deg sykt mye regler i det spillet her. Veldig mye regler. Og teorien er at du skal stokke en bunke med 9 kort, og så legge den ned i den rekkefølgen de kommer i, og dette er da spillet du kan spille for i kveld. For å gjøre det sånn, så må du allerede ha spilt spillet en del ganger, for det å bare ta disse modulene ut i lufta, og se spiralheftet, og ha et spill der og da, det synes jeg, det krever så mye forberedelser. Jeg finner ikke at det å bare legge ned kort er godt nok, for det, jeg kan ikke spille så, jeg kjenner det ikke så godt, det er ikke hjertet mitt litt på en måte. Så jeg har da forberedt hvert spill som jeg vil spille med modulene, og så prøvde jeg foran meg, og så bare se hvordan det fungerer, sånn at jeg kan, når jeg kommer på en spill i kveld, så kan jeg sette opp spillet og gjøre det klart med en gang, uten å drive og lese frem og tilbake i reglene. For det, du lærer deg på en måte hvordan du skal skelle en potet, og så hakker den opp, og så legger den i frityrstekeren. Og så i neste øyeblikk så får du vite at du trenger ikke den poteten her. Nå har du brukt en halvtime på å lære deg ingenting som du trenger. Og det er fryktelig frustrerende. Eller du får vite at du skal ikke gjøre sånn poteten, du skal gjøre den litt annerledes denne gangen. Eller hva er det hvis du skulle ha en annen type meny? Det er vanskelig å holde tunga rett i munnen med å spille her. Så det krever forberedelser. Og jeg synes når du har spilt den sammensetningen med modulen, så har du liksom, ja, det var et ok spill. Ok spill er ikke verdt den tida jeg bruker på å lære med spillet her. Jeg har brukt veldig mer tid på det spillet her enn noe annet spill, og følelsen hver eneste gang er ok, det var ok spill. Det er ikke det jeg vil ha. Så 504, et kult konsept. Hvis du digger Friedman Friese, så kan du sikkert prøve dette her, men jeg anbefaler deg at du får noen som kan spille det fra før, at jeg lærer det for deg. For det holder ikke med bare de to siderne her. Du må kjenne grunnsystemet også, og hvordan de virker med hverandre. Og det å lese de reglene også, jeg skal vise deg noen skjermbilder her nå. Altså, du skal liksom forstå dette her automatisk. Og det er for så vidt et ganske kult system, jeg må si det. Men jeg synes bare spillet er
ok, helt middelmålig spill. Alle modellene har spilt til nå har vært ok, og noen har vært kjempekjedelige, og forberedt som tar kort, eller lengre tid enn spillet til selv, og det er ikke det jeg vil ha. Men 504, det er et spill som jeg absolutt ikke kommer til å ha i samlingen min, og jeg er helt fornøyd om jeg slipper å spille mer, eller ikke få spilt mer i resten av livet mitt. Veldig stilig konsept, men konsept er ikke godt nok for meg. Ok, det var en mer snakking og, om et spill enn en visning av spillet, men jeg håper du har forstått, fått mitt inntrykk av hva jeg synes om det, og kanskje du også har fått et bedre inntrykk av hva spillet handler om. Men uansett, tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspillens Takras, og det spillet her ble stemt fram av mine Patreon-settere på patreon.com/takras. Jeg har brukt lang tid på spillet dette her, og jeg angrer feilt nå på at jeg har den på lista i det hele tatt, men sånn er det. Dere ville ha det, så vær så god. Snakkes!